jæren. Og siden dette er en kino for hele jæren, så er det en glede å ønske velkommen Reinert Berneland, Anne Mari Nesebrau og Jonas Grettingland, som vil føre ta den offisielle åpningen ute i foajeen klokka 6. Historien til Bryne kino startet i en tørnhall. Så ble kinoen flyttet til festiviteten, og etter 50 år i storstova er vi nå kommet til fjerde kapittel i Bryne kino, og står her i dag midt på torget med flunkende nye kino og fire saler.